Nå går jeg altså rett ved siden av E6, det vil si den gamle E6-en da, mellom Svinesund og Göteborg. Og nå er jeg altså da like ved Strømstad. En liten, vi kan jo kalle det en spøkelseslandsby. Litt sånn Route 66-stemning. Så når jeg kjører nå herfra, når man går litt, så kjører jeg type 5 minutter. Så er jeg på selve store, nye E6-en med masse biler og trafikk. Men her er det liksom en annen verden, altså.